Gutta, public service announcement. Dette er important shit, skjønner du? Dropp alt dere har, for ILTV har nettopp droppet 10 beste på den jævla Diomedara-driten. Konkurransen. Ta og gå på Instagrams. Følg meg, at norsk utlending. Link der nede. Fucking gå på ILTV og skriv norsk utlending. Fuck yeah, folkens, vi skal vinne musikkvideo. Jeg tar dere alle med som fucking cameos også. Vi skal ta med alle gutta på musikkvideoen her. Det blir gaos, bror. Men da gjør det, da peller dere inn der. Pass like, pass subscribe, all that good shit. Dere vet som skjer. Jeg lagde en fucking Instagram for norsk utlending. Bare for det dritte her. Men jeg tenkte vi, kan vi kanskje reacte på de 10 beste? Det er litt fleit da. Men skal vi gjøre det? Det er litt... Men ok, jeg tror ikke jeg tar med alle, jeg snakker med alle, men vi reacte på noe av de, ok? Skal vi gjøre det? For helvete, vi gjør det. Ok, gutta. Null tid, null tull. Vi prøver. Hold on, pause. De ville se en freestyle, så jeg skal vise diva. No option, really biba. Ikke opptatt av å flexe, vet de tekster mine. Exe mens jeg kjører rundt i Benzes, og de ser meg represent og level. Ingen disrespect at all. Vi kan ha for lang, gjør greia. De vil kjøre på. Precious high goals. Skal ikke si jeg den beste, eller jeg står 10 toes. Lars i veldig Arif Karpe, YLTV, big up my ba. 20 years, 20 years. Hvis det vi skulle ta over siden 2001. Løper fremover fortere i hjertet flos. Det blir kaldt her i sommer. Vi setter standard, og vi skaper normer. What up? Ok, men det er greit. Nei, det er grei, det er midt på tre, det er midt på tre. Jeg har hørt bedre, men det var greit, kompens, det skal jeg si på deg. Det var ok, ja, men, nei, det var bra det. Det var bra det. Ikke like bra som min, men det var greit. Ok, neste. Min hode svikter, negative tanker hitter, men er alltid mer å skrive. Du er alltid hjemmefra og har ingen plass å dra. Så mange brudd og så mange tap, så du er jævlig var. Ja, jeg har selvsagt en dag, har jeg hus, bil, jobb og barn. Men akkurat nå så sliter jeg som faen, men jeg vil bare si det. Jeg er ikke det som står på papiret. Jeg har for langt det greiene her, slutt. Men du skal få for flow, det var greit. Men bortsett fra det var lavt, det var doof. Og du er jentebryr. Nei, jente rapper ikke. Jeg kan ikke reagere, men jeg bare kødde, folkens. Jeg bare kødde, jeg suger balle. Dere er flinke. On go, null ho. Du får meg tenke wow når hun danser til min flow. Bitchen bakker meg for show, for nobody hun går low. Hvis du rører, you get smoked. Hvis du rører, you get po. På meg, de vil se meg catch a case, men hvis jeg catch a case, do the gun, but do the race. Fuck how many ways, I do it different way. If that bitch will not behave, we are party late night. Jeg kan se seg feeling great. Ja, jeg bruker ikke å høre balle så lenge. Men det er greit, det er bare, det er greit. Det er odlening, det er ok. Men jeg har hørt bedre, kompet. Jeg har hørt bedre, for eksempel min. Ja, men vi tar den på slutten. Det går direkte på meg selv. Ja, så er jeg her, alle ser opp til meg. Men den utsikten er ikke akkurat som jeg så for meg. Ok, fuck, det er rap-konkurranse, ok. Next. Pedram! Ja, Pedram! Kjøp freestyle for dere. Pedram, kompis! Vent nå litt, Pedram! Er du i Nordpolen og rapper deg? Nei, det er ikke det. Men seriøst, det er lett sånn at Pedram er med. Men hva faen er Pedram? Du er jo allerede stjerne, er du ikke det? Du får mad views. Hvorfor tar du shine fra oss nykommere? Vi har lyst til å få en chat i og ikke ta og spenn beina på up and coming, sa Pedram. Ta og vis litt kjærlighet, bror. Men ok, vi hører bare litt. Shara Diomedara. Let's go. Hvorfor kan du bare ringe mye Diomedara? Du er jo i gaming, jo. Bil for å redusere stress. Mamma lurer alltid hvorfor jeg går med en vest. Satt i mamma, ikke stress. Livet er en test, men jeg har ikke noe tvil. Gli, sorry, vil jeg stelle fra min gli. Skli, men jeg fikk dem alle til å skli. Eller tykker at han har med sine egne adlibs i første take. Han har taget alt han på ett take. Ett take, Pedram trenger bare ett take. My ability. Ok, det er greit. Pedram er for så vidt fett. Men det eneste, Pedram, du må switche opp flowsene dine. Det er samme flowen hele tiden, er det ikke da? Jeg vet ikke, next. Jeg har løpt siden jeg var så høy. Blodfarget øyne selv om jeg er blå øyd. Hører du ikke prate, men det er kun støy. Faller ikke til ro, jeg blir ikke fornøyd. Børs opp på skuldre, men jeg er ikke på jakt. Jeg husker ikke alt som har blitt sagt. Men jeg husker vi drakk ifra trakta. Ok, greit, det var greit delivery. Men doof dialekt, bror. Du må rappe opp fra Oslo, gutt. Og odlending, hører du? Odlending, kompis. Er det ikke på norsk? Jo.
Det er greit, bro, det er greit. Kom igjen, neste. Ok, han her skal gi litt chatte. Det er den eneste jeg ga like på. Det var litt lenge siden da, men jeg ga like til han fyren. Nei, jeg synes han faktisk han var flink, skjønner du? Jeg synes han var best faktisk. Etter meg, så klart, etter meg. Ikke ja, like, gi meg like, velvete. Men han her er ok, ok. Jeg sikter langt, men gjør det for min family. Jeg sikter etter lag, men aldri lag over family. Min pappa og min mamma kjempet for å gi oss alt. Jeg skal litt tilbake, just trust me, jeg har falt. Ja, jeg gjør det for min bloodline. Der kriger jeg kjemper just to get by. Jeg må jo leve opp til blod, jeg må fight, fight. Og jeg lover jeg skal bli noe vis om time, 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 time. Ja, jeg lover. Bare gi det nå. Men det er fett, jeg synes det er ikke så fett. Men det er fett, det er fett. Ok, synes det er komplett. Hey, come on. Ey, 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 ey. I say, fine wine girl, du har smaken. Efter redd du får smaka på kloden. I kroppen ulogelig, du bryter mot. Hva er det du pisser? Fucking engelsk og svensk. Puka, det er Norge, går det, kompis. Hva er det for tull? Nå kan noe engelsk eller svensk opp, ja vel? Duf, kompis. Ja, det var tydelig hvem som var best. Det var meg. Dette barker til de andre rapperne, vet jeg. Lett, kompis. Lett. Men så er det folkens, så gi meg like og sånn på hver. Det har jobbet i sykt mange minutter på til den rappen her. Jeg tror jeg skrev i hele kanskje 10 minutter, gutta. Kanskje 10 minutter. Og jeg puttet mine blod, svett og tårer i den rappen her, ok? Jeg har jobbet lenge. Jeg har vært on the grind. Jeg kom fra null. Og nå skal vi make it, gutta. Nå skal vi make it. Ok? Spa. Jeg avslutter med min egen dope rap, så dere vet hvem som har det shit. Og så gi meg like, gi meg subscribe, all good shit. Så snakkes vi på ja, by the way, den der titteren her er pure cap. Det er bare clickbait for at jeg skal få fucking like. Gi meg like! Ja. Det er norsk odlening, kompis. Du vet hvem jeg er. Big shit. Ja. Back with another norsk odlening. Se meg på YouTube, null tid, full spenning. Jeg trashet tics på en rask react. Fuck han, alt jeg sier er straight pure facts. YLTV, ta spons som et kamera. Faen i helvete, jeg trenger ny mic også. Kall meg en brøytebil, sånn er bana vei. Pass meg en rolig deal, jeg er første mann til å fange meg. Meldte krig på nerden og ressa. Hørte ingenting, så jeg tenker gutta må ha blitt stressa. Gi meg like, subs og comment. Så tar jeg det kjipte og flipper dem til cheddar.